Så vi har gått gjennom en sånn salms med en salgsforretningsprosess som involverte flere avdelinger, tre stykker her, salg, lager og regnskap. Så den figuren der er veldig viktig å huske. Og så kan en jo, som noen sa, sant, det var tungvint, og hvorfor fyller vi ut det samme, liksom, først i forespørselen skriver vi jo hva vi ønsker, og så i tilbudet skriver vi noe, innkjøpsordren, salgsordren, plukkliste, pakkseddel og faktura og så videre. Hvorfor i all verden må vi skrive så mye? Men det er en grunn til det, da. Det er en veldig god grunn. Og det er til at det er konstruert sånn. Det går ikke vi så veldig mye inn på her nå, men det er det som vi kaller beste praksis, eller best practices. Så de her ERP-systemene og alt er bygd opp akkurat samme måten, og det er ikke tilfeldig. Så hvis dere kommer på en bedre måte, sier de, så vil de gjerne høre om det. Så de har samlet erfaring fra masse bedrifter, og så har de implementert det på denne måten. Så la oss se litt grann på det da. Så da hadde en det dokument som jeg la på front her, som ikke lå der. Forrige forelesning, nå skal jeg legge ut den nå rett etterpå. Og her er det en sånn artikkel som jeg la ut, som er lettlest, men som er veldig bra på en måte, ja, men veldig bra. Kan vise litt av den da. Det er, den heter Restaple Yourself to an Order. Next Generation Order Management is Critical for Supply Chain Success. Så det å holde styr på de ordrene, det er utrolig viktig. Og så står det Restaple yourself to an order. For det var en berømt artikkel som kom på slutten av 90-tallet, begynnelsen av 2000 eller noe sånt, som heter Staple yourself to an order. Så hvis du skulle prøve å finne ut, ideen da i artikkelen, som er lett å google, han ligger på nettet, han er veldig berømt, skrevet i USA. Han sa, nå skal vi ikke bry dere noe nå om vi skal prøve å forbedre en bedrift, men ikke bry dere om å gå og snakke med de involverte eller sånne ting da. Nei, ta i stedet nå, tar dere en ordre fra den kommer inn i bedriften, en sånn innkjøpsordre, og så følger du, stempler du deg selv til ordren, og så bare følger du ordren gjennom hele bedriften og ser hva som skjer hvis du er leder da og skulle prøve å forbedre bedriften. Så i stedet for å drive oss og se på alle rapportene fra ERP-systemet og alt sånt, så skal du glemme det, følg ordren gjennom systemet, se hva som skjer. Da vil du klare å forbedre bedriften mye bedre enn hvis du sitter og ser på alle rapportene dine. Så den ble berømt. Så det gjorde at at de endret holdning da, og det var i år 2000. Men nå har det skjedd noe nytt igjen da, som det, så kom denne artikken da, som står Restaple yourself to an order. Så det er sånn ordspill da. Nå må du stemple det en gang til ordren, for nå har det skjedd så mye. Og hva er det som har skjedd? Og det er spesielt knyttet opp til salgsordren da, her. Skal vi se om vi finner en svamp. Vi kan ta bort de her tingene her. Hvis du sitter på salgsavdelingen, så får du jo inn masse ordrer, forhåpentligvis. Inn mot, ja, vi skal jo uten her da, men ok. Skulle lage en salgsordre. Vi får inn en innkjøpsordre, vi kunne jo registrert den, men det gjør vi egentlig ikke. Vi bare har den foran oss, og så lager vi en salgsordre.
Og grunnen er rett og slett at, skal vi se, kan vi skrive det på nytt, Søren. At inn i en bedrift da, så kommer det kanskje inn en innkjøpsordre her, og så står det produkt nummer X499, står det der, og så skal du lage en salgsordre. Men så kan det hende at det produktnummeret som står her, det kan jo hende hvordan nummeret det er. Hvor har han det fra dem som skal lage innkjøpsordren? Av og til så bruker de sin egen katalog, sånn som vi gjorde når vi skulle bestille i forrige time, eller på SAP, så skulle du jo bestille en vare, og da slo du opp i SAP-systemet, skulle du se varenummeret var et eller annet, og så la du det inn. Det lå jo i ditt ERP-system. Om du sender det av gårde til noen da, så får de jo inn det nummeret her som kommer fra kunden sitt system, kommer det inn her, så skal han selge det, men da må han jo finne sitt eget nummer som tilsvarer det da, her. Det der er det utrolig mye rot med. Og hvordan får han inn den her da? Den ordren her, hvordan kommer den inn? Kommer det inn, hvordan er det firmaet jeg mottar en ordre? Hvis du sitter på salgsavdelingen, får en ordre, hvor kommer den fra? Mail, ja. Andre plasser. Hæ? Telefon? Ja. Akkurat, og det er det de har skrevet om her da, så hvis vi bare blar nedover. Jeg lagde en foil på det og kan heller ta den. Den står nederst her da, de skriver lenge og vel om alt det her med ordrer og hvordan vi, order management cycle er utrolig viktig da. Hvordan det håndteres, og det er egentlig akkurat samme prinsippet som vi har da, men de har en del andre. De sier at nå for en bedrift da, så er det blitt så mange måter ordren kommer inn på da. Så det kommer inn fra webben, kan være nettside, kommer det inn, og så kommer det inn fra mobiltelefon, kommer det inn fra butikker som de selger til, så kommer det inn for sånne grossister, kiosk, kan du mene med det, other original equipment manufacturer, sånne andre som kjøper hos deg da. Så det her er ikke sluttkunder, stort sett bedrifter som handler hos en bedrift, så de diskutere her da, at du må ha noe som lager en salgsordre her, en automatisk ting som gjør at de som da lager det og fabrikkene og alt på andre siden da, de skjønner hva som foregår. Så de har lagt noe imellom her, skal vi se, jeg tegnet det litt tydeligere her. Eller jeg brukte samme figuren som bakgrunn da, hvorfor lage en salgsordre? Så hvis du kommer inn masse her hulter til bulter, så skal noen levere det som er solgt da. Og da er det utrolig viktig at det skjer på et standardformat, så salgsjefen har sett seg ned og ser hva er bestillingen. Og så sier ok, det er det produktet med den koden, og det ligger der og der på lager og så videre, kan han fylle ut. Så her lager det en salgsordre, og så de som skal levere salgsordren da, det er på andre siden. Det er DC, Distribution Center da, eller lager. Eller det kan være fabrikken som skal gjøre det, hvis du ikke har det på lager som du produserer det. Eller kanskje du kjøper det inn hos andre, sånn som vi ser på i boka, så kjøper man jo bare rullebrettet inn hos noen. Og så selger den videre igjen. Eller det kan være andre involverte, sånn som det er 3PL, altså Third Party Logistics, altså de som tar seg transport og sånn. Så det er det som er ideen da, med en sånn salgsordre, det er altså strømlinjeform av alle henvendelsene, sånn at de får en form, sånn at de som da skal levere det etterpå, de vet nøyaktig hva de skal levere, og numrene og alt sånt, og det er... Etter hvert som vi får flere og flere salgskanaler da, så blir det viktigere og viktigere å strømlinjeforme det her. Så det denne artikkelen tok til ordet for spesielt, det er å lage et eget sånn dataprogram som heter Enterprise Order Hub for å lage salgsordrene. Så automatisere det på en måte da. Skal se om jeg hadde... Nå blar jeg litt tilbake, spoler tilbake på alle formene. Så for at det dro, sånne ting, så det der, det er sånne vurderinger, det oppdager jeg hvis du leste og jobbet med salg før da, men sånn så her så har de spesifisert det litt sånn, for eksempel når du skriver et quantity 20 skateboard first aid kit, det ønsker du å få et tilbud på, og så skriver du et nummer her, FAID 6000. Og da lurer jeg på, hvordan nummer er det egentlig da? Er det nummeret til han som kunden da, som ønsker å bestille noe, som har det nummeret, eller er det nummeret til han som skal selge noe? Men her så er det
I was looking through your catalog, and I would like to receive a quote on the following items. Så han har slått opp i produktkatalogen til den som selger, så han plukket ut det her, og da sto typisk materialnummeret bak. Men i praksis er det ikke alltid sånn da. Så vi hadde noen masterstudenter som fikk i oppgave å skrive masteroppgave, skulle jobbe et halvt år med å se på bare det numret her da, skulle de se på på skipsverste på andre siden her da. Fordi at det var så mye rot med det numret, og så bestiller de et produkt, men så har det jo kommet en ny versjon av produktet, skal du virkelig gjøre den gamle versjonen, og hva er det egentlig du mener, og så videre. Så den brukte masse tid, og det gjør de i stedet da, på å finne ut hva som skal egentlig stå her. Så hvis du ser SAP på mange system, så står det material number, men så det neste så står det your material number, my material number, står flere sånne bortover da, kan du se i SAP senere. Sånn at du får bare gjentatt numret mange ganger. Så det er faktisk et firma i Molde som har spesialisert seg på å lage sånne egne nummer for deg da, og selge. Wise Consulting. Så de har laget en egen sånn system for å håndtere nummer som er veldig bra. Så med å gå gjennom det her da, så er det jo litt sånn rett frem, og vi bare pugger det og ser det da. Men hvis du jobber i bransjen på et eller annet da, så vet du at det er utrolig mange av de her detaljene som betyr mye for å få effektiv flyt i informasjon. Og det som er fokuset vårt. Så sånn er det. Så hva skal vi gjøre nå da? Nei, nå er det å legge ut øvingsoppgaver til dere til neste gang, og da er det å se litt på den her med de her gjøre salgsprosessen manuelt. Så man må tegne den figuren, legge på sånn som her, men legge på kommunikasjon med kunden, en pil bort til kunden, for hvilke dokument som skulle over til kunden, og hvilke som det er bare intern, og så svare på noen spørsmål som begrepsforståelse rundt det med salgsprosessen. Når vi selger ting da, så sånn så der, en siste ting som vi kommer tilbake til også da, men så er det jo at det har en effekt på regnskapet heldigvis, når vi selger noe. Og hvis du gjennomfører det her, så kunne vi ha sett i SAP, sånn som jeg viste nå for innkjøp, så skulle vi kunne ha sett når det skjer noe innenfor salg. Så da er spørsmålet da, det lille vi kan om regnskap og sånn, hva er det? Er det noen som vil for eksempel det her steget her motta en forespørsel fra kunder og innvirkning på regnskapet? Lage og sende tilbud til dem, binde tilbud. Nei. Motta en ordre? Nei. Nei, for det har ikke blitt utvekslet noen verdi enda. Lage en salgsordre. Prepare shipment. Send shipment. Da sender vi noe ut fra bedriften. Et eller annet vi åpner døra, får det ut. Da må vi registrere det. Da er det bare lov. Altså loven sier at hver gang du utveksler noe med verdi, så må du føre det i regnskapet, finansregnskapet. Det er det vi tenker på. Send shipment. Lag en faktura. Sender vi noe av verdi? Nei. Motta betaling. Ja, der er vi sikre. Og det er hvordan regnskap, og det er innflytelse på salg. Salg, salg, salg. Det er hvordan regnskap. Vi hadde to regnskap, balanseregnskap og salg. Og resultatregnskapet. Resultatregnskapet, det er hvor mye vi har solgt i forrige periode, så det her går rett inn i på innkjøp, så hadde ikke noe å si på resultatregnskapet, men på salg, det er rett og slett, det er bottom line, det er hva vi har solgt. Så det går rett inn i resultatregnskapet, men vi tømmer jo lagret våre, så det vil også ha effekt på balanseregnskapet, for at lagret får mindre verdi. Men vi har forhåpentligvis en profitt da, sånn at det vil bli, du vil tjene noe på det her da. Sånn at du, når du selger det, så har du jo en inntekt, men så har du også en utgift. Men du trekker fra de, så vil du da få en net profit, altså du vil få noe igjen på bunnlinja.
Og det er bra, for det kan gå rett til eierne dine i form av aksjeutbytte neste år. Ok, så det vi må huske da, det er altså at det har en effekt på regnskapet, og det er det som det ligger i det her dokumentet, nei, i det her kurset, så vet du, ok, det du gjør, det har effekt på regnskapet, på finansregnskapet, og det er altså hver gang du utveksler verdi med omverdenen, varer inn ut, penger inn ut. Det var dagens tekst. Så jeg tror jeg avslutter det. Så neste gang, nå legger jeg ut øvelsen, og neste gang så ser vi på hvordan vi gjør det her i SAP. Så da har jeg en sånn fredagsfølelse nå, men det er bare onsdag. Ja, ja akkurat. Skulle til å si god helg, men det kan vi ikke gjøre enda. Torsdag neste uke. Mm.